Okay, let's do a brief intro here. Just, I already put this video up, and there was the sub. Somehow, the closed captioning got fouled up. I don't really know how. The original video had it on it. Somehow, I must have erased the original the subtitles. Man, if there's a way to mess it up, I can figure it out. Making it work, that's a whole different thing. So this is the video. This is the original video from Majestic Mocan, M-O-C-H-A-N. It has all English subtitles. I just looked at it. And this is the one I used, and it had English subtitles. Somehow I fooled around with them and did something. I don't know what I did, why I didn't catch it on. I always review them before I send them up, and I didn't even notice. I guess there was no subtitles. Yeah. So, anyway, this one has them. That's it. I'm going to start the video. I won't say anything now till the end, and that's because I'll be crying and sopping up tears, okay? So, let's go ahead and watch. And I'm going to watch and make sure there's subtitles. And I deeply apologize for those that were inconvenienced by not having the subtitles. It was certainly my intention to have them there. Let me entertain you. Let me entertain you. Let me entertain you. Let me entertain you. Foran oss her, folkens, så har vi ei stjerne. Egentlig så er jeg en vanlig jente. Du jo musikk! Det skjer jo veldig mye med intervjuer og sånn. Det var en gammel dame, og så sa hun at jeg ble rørt. Og så sa jeg det var ikke meningen. Da klemte hun meg. Dette er starten på noe som er veldig, veldig spennende i ditt liv. Dette har vært en reise, og den er ikke enda ferdig. Angelina, jeg tror at jeg kan si at jeg elsker deg. I mitt hjerte har du allerede vunnet. Jeg elsker å synge, og det skal jeg vise dere i kveld. Cry, don't you cry.
I couldn't help it, sorry. Yeah, me too. Everybody's blown away. Me too. And I've seen it I don't know how many times. Omer, klarer du å snakke? Hva skal man si? Det som et eventyr å sitte her og se på deg, Angelina. Jeg drømmer meg helt bort, og jeg vil bare si tusen takk for det du gir oss. Du en gave for norske talenter. Bjarte. Det hjelper liksom ikke, Angelina. Hvor mange ganger du sier «Don't you cry». For jeg klarer bare ikke å la være. Og Gud vet jeg hadde lovet meg selv at jeg skulle prøve. Men du treffer noe inn i meg når du synger. Og du treffer noe inn i veldig mange når du synger. Og jeg sitter og tenker på at om 10 år så er du 18 år. Jeg synes det helt ufattelig. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si, Angelina, men du synger så utrolig fint. Lisa. Det ikke så veldig ofte at jeg blir rørt på den måten som jeg blir når du synger. Og i dag var det grining på høyt nivå fra meg. Og det var tårer av lykke over at det finnes et menneske som synger så vakkert. Altså det for meg så det nesten litt sånn, det helt sånn utenomjordisk. Jeg tenker jo at folk må jo stemme på dette her. Dette her jo helt... Jeg har aldri opplevd lignende. Jeg har aldri opplevd lignende. Angelina, du har fått en gedigen gave som viser seg hos deg som så utrolig ung. Du har fått en mulighet til å formidle noe til mennesket. Og det gjerne en stor oppgave for en 8-åring, men den har du fått. Og den rett og slett litt sjelden, for det at i dag så det ikke så mange som klarer å formidle. De synger, og det veldig mange som synger bra, men det som din styrke, det at du har en helt unik formidlingsevne. Det skal du ta vare på. Det skal du vite inni deg at faktisk det stort. For det at det en gave fra universet. Og du en stor gave for oss alle. Når det sagt, så må vi si det at husk på det. Du har ikke noe ansvar i å levere noe til folk, for det du leverer allerede her, det en gave til oss som får lov til å sitte og høre på. Mm. Det ligger ikke noe ansvar i det. Ikke tenk, bare syng. Ja. Angelina, hvordan har det vært å være med i Norske Talenter og få sånne tilbakemeldinger? Det helt fantastisk å være med. Ja, det kan jeg se. Og synes du at Angelina like fantastisk som det dommerne synes, da sender du en SMS med tallet 9-26-400, eller så ringer du det nummeret som står på skjermen. Angelina! Ja, da skal måneder med spenning utløses. Vinneren av Norske Talenter 2014 skal endelig kåres, og det står mellom disse våre 10 fantastiske finalister! Ja, og da det sånn at den som har fått flest stemmer vinner. Enkelt og greit. Men først skal jeg da i tilfeldig rekkefølge lese opp de som har fått flest stemmer i finalen. Den første blant topp 3 i kveld Daniel! Den andre
andre deltakeren, som er blant de tre med flest stemmer, er... Angelina! Og den siste på topp tre er... Jusku! Ja. Og det vil si at de syv andre ikke nådde helt opp. Men de har vært, de er i finalen i Norske Talenter. Gi dem en kjempeapplaus! Ok, da... Da står det altså mellom Daniel, Angelina og Juice Crew. Det navnet jeg leser opp er vinneren av Norske Talenter 2014 og 500 000 kroner. Nå skjer det. Vinneren av Norske Talenter 2014 er... Med 46% av stemmene, Angelina! Uncle Mike. Hi. Monster. Okay, Monster. I'm just going to take a minute. I already reacted on the other, when I did the other video. I don't know how many people watched it and got that far, got to the end. It's got to be frustrating when you speak English and it's all in Norwegian. Vice versa, if it's all in, if you only speak Norwegian, it's all in English, right? So, but just briefly, you know, here I am crying again. I've seen that video, I don't know how many times, each and every time. And it's almost as if, It's not just, I cried during when Angelina's singing, especially the second time she does Your Daddy's Rich. She rolls her head back and puts, you know, that you don't even see professional artists that can touch your soul that way. They're adults and been adults and have performed countless times. They can't do it. Not to me. Maybe they can do it to some people, but I think, Angelina... I think the fact that she's just a little girl adds to the amazement that she's able to produce that kind of connection with the audience, especially an old duffer like me and a lot of other fans out there that are maybe not duffers, but we'll say they're over 30. How's that? That we're being kind, right? So there's that. Angelina looks like an angel. She really does. Angelina, angel. She looks like an angel. And, you know, the hair, the dress, the bare feet, all of it, all beautiful.
and Norway's Got Talent, kudos to them. It was a beautiful setting. It was quite simple, but it was beautiful. And trumpet guy did a good job. Angelina looked over at the trumpet guy, I think, at one point. I'm not sure what that was all about, but I didn't see any flaws in the performance, that's for sure. And the this time, I'm going to check and make sure that the subtitles are functioning. Why I didn't catch it on the other one, I couldn't tell you. I think what I won't get into what, never mind. I won't get into the technical stuff. It's just boring. It's boring for me and I'm doing it. So it's got to be boring for you to listen about it. But I'll try to get that, the kinks worked out of that thing. I don't know what I did. It was my bad. I'm sure it was me. So because I'm using the identical video that I used before, this one has subtitles. Somehow I was able to erase subtitles off a video that's not even my video. And that's talent right there. In a bad way. that I can mess up something that bad. I don't even have control over it. Anyway, I hope you enjoyed the video. Enough of my moaning and groaning. And I my deepest apology. I don't like wasting your time with something that you can't enjoy watching. And, you know, my bad. Have a good night. Thanks for watching. I hope you guys all enjoy this one. My English-speaking friends, brothers and sisters, right? Have a good night. Bye-bye.